Nå har alle sykehusene I hele Norge like nettsider. Her finner du nyttig informasjon om sykdom og behandling, lett tilgjengelig på et forståelig språk. Det også enkelt å finne praktisk informasjon om for eksempel parkering og trådløst nett. Når du som pasient trygg, velinformert og forberedt, hjelper det oss å gjøre en enda bedre jobb. De nye nettsidene en del av behandlingen. Så om du eller en av dine skal på sykehus, sjekk nettsiden til ditt sykehus.